Hjertelig velkommen til Toppserien. Dette er 11. runde. Vi er straks klare med oppgjøret mellom Arna Bjørnar og Kolbotn. Dette er to lag, begge på 21 poeng. Arna Bjørnar nummer 3, Kolbotn nummer 4. Kun målforskjellen som skiller da i favør til Arna Bjørnar. Så dette er duket for en toppkamp. Så får vi se hva vi kan forvente av disse to meget gode lagene i disse VM-tider. Skal vi også ta lagene etter hvert. Starte med hjemmelaget. Giske som spiller tidlig ut med en gang. Her kan Arna Bjørnar komme. Skal vi ta det angrepet først? Får lagt inn på bakerste. Får klarert ut der Anja Sønstevold for Kolbotn. En god start av jentene fra Bergen. Heldig der Maren Knudsen til Mjelde. Arna Bjørnar som har tatt over banespillet her nå. Egeland. Gjerde, det er godt gjort. Får lagt inn og skyter i nettveggen. Det var vel Grøtte og Re som var på løp der. Gjerde var i stad. Ser at det er noen som har tatt turen, til tross for at det også spilles andre kamper på disse tider av året. Det er hyggelig for kvinnefotballen. Land vinner den duellen mot Smørsgård, men taper i neste omgang igjen. Godt jobba der. Isaksen. Får frispark der i Isaksen. Gjorde sin 100. kamp for Kolbotn her for noen uker siden da de møtte Klepp hjemme. Kun 21 år. Ingvild Isaksen. Cecilie Liane med frisparket. Skal vi se om Kolbotn kan få gjort noe her før pause. Et mål rett før pause, det smaker alltid godt for selvtilliten. Flytter igjen opp Vikestad og Sønstevold. Dårlig frispark av Liane. Smørsgård. Angus får skutt i gollen for Kolbotn, og det er 1-0 til bortelaget. Var det Angus som var sist på den ballen? Og det er stor glede blant spillerne til Kolbotn. Det er Angus, ja. Treffer ballen. Erika Skarbø er på den. Men Kolbotn tar ledelsen på Arna stadion i toppoppgjøret. Vi har spilt snart 60 minutter. Arna Bjørnar 0. Kolbotn 1. Veronica Åsgaard for Arna Bjørnar, igjen den lange i bakre fireren. Det er en kjempepasning til Mjelde i gollen. For en pasning og for et angrep av Arna Bjørnar. Her sitter jeg og kritiserer at disse lange ballene er håpløse. Men så svarer de med et praktangrep. Og ikke minst den pasningen som lander på foten til Mjelde. Som kontant gjør 1-1. En særdeles viktig utligning rett etter at Kolbotn har gjort 1-0. Dette var Maren Smjelde, andre mål i toppserien 2010. Det holder seg, så blir det 7 poeng ned til disse to lagene. Men så går Lillestrøm opp på 24. Så det er Lillestrøm som vil ta da tredjeplassen. Dette er et godt innlegg på bakre. Reidun Sett! Hva er det du driver med da, Reidun Sett? Du bokser ballen i eget mål. Et innlegg som du egentlig kanskje har kontroll på. Forferdelig opptreden av den tidligere landslagskeeperen som måtte erstette Erika Skarby da hun måtte gå ut med skade. Her er Angus som får godkjent den. Det så ut for min del som det var klønete keeperspill av Reidun Sett. En høy ball inn som du bare skal holde. Men det ser ut som det er Angus som blir kreditert den skåringen. Dermed 2-1 til Kolbotn. Har ikke klart å makte å komme noe sluttspurt, synes jeg, Arna Bjørnar. Hadde noen perioder i andre omgang der de var brukbare. Men alt i alt så har Kolbotn vært best. Det
Synes jentene også, for nå har de muligheten til å juble når Vibeke Larsen sier at nok er nok. Toppoppgjøret på Arna stadion. Det ender med Arna Bjørnar 1, Kolbotn 2. Det vil si at Kolbotn, de går opp på 24 poeng.